Gratulerer med den internasjonale eldredagen. 1. oktober så markeres eldredagen over hele verden. Og i år så er temaet knytt til FNs bærekraftsmål nummer 3, som handler om god helse og livskvalitet. Befolkningen over hele verden den eldes i et raskere tempo enn tidligere. I år 2000 var det på verdensbasis 600 millioner personer over 60 år. I dag så er det mer enn 1 milliard. Eldredagen det er en dag hvor vi kan stoppe opp og tenke gjennom hva den eldre delen av befolkningen betyr for oss, og hva vi kan gjøre for at hverdagen kan bli bedre for de eldre. Eldre har i dag flere muligheter til å bidra til samfunnet etter de går av med pensjon. Med sin erfaring så vil eldre i økende grad spille en rolle og være en viktig ressurs for samfunnet, både gjennom frivillig arbeid og fortsatt engasjement i yrkesliv og politikk. Og jeg tror det er godt for oss alle å kjenne at vi kan være med og bidra til samfunnet. For meg så er det viktig at eldre i alvor skal leve gode og aktive liv. Og det er vår jobb som politikere å legge til rette for dette. Derfor så er det viktig at både eldre og yngre bruker kanalene en har for å påvirke og tar kontakt dersom det er noe vi kan gjøre bedre i vår kommune. I dag er en festdag. I dag markerer vi den internasjonale eldredagen, og jeg vil igjen si gratulerer med dagen. For alle eldre i Alver kommune, dere har alle vært med på å bygge grunnmuren til det som nå skal bli vårt hjem inn i fremtiden. Rett opp nakken og vær stolt av det dere har fått til, og ha klare forventninger om at våre politikere skal kunne bygge hjemmet videre på en positiv måte. Marker eldredagen med verdighet. Takk.